Hei, velkommen til Bredsbund Takras. I dag så står jeg med Skoppen. Jeg på vei til noe som heter for Midgardcon. Jeg har blitt invitert her, og jeg aner ikke hva jeg går til egentlig. Men det handler om brettspill, og det vikingtema, så det ser virkelig frem til dette her. Det blir sikkert veldig spennende. Og det i et sånn, en gildehall, så det kommer til å være skikkelig autentisk. Så, jeg har ikke kostyme, men jeg håper andre har det. Så vi får se hva som skjer. Hello! Dette altså Midgardcon, som da et samarbeid mellom den lokale spillklubben vår, Spillkveld på 37 her i Horten, og da Midgardsenteret, som et vikingsenter på Borre, like ved Horten. Og ideen her var altså å samle brettspillinteresserte, vikinginteresserte, inni gildehallen vår. Det altså da Nordens største vikinggildehall vi snakker om her. Inne så er det nå cirka 60 personer som spiller brettspill, de spiller rollespill, og det er snart kostymekonkurranse. Og det serveres god mat, og det er drikker å få kjøpt. Ideen den kom fordi det var da en person som besøkte Midgard senteret, som mente at denne gildehallen var perfekt arena for å kjøre en eller annen brettspillkon. Og da ble jeg med i Spillkveld 37, kontaktet av Midgardsenteret, og ba oss hjelpe til med å sette i stand dette arrangementet. Og med de riktige gildkjelene så ble det jo full fart egentlig, og i løpet av noen måneder så hadde vi det på plass. Så i dag er det fullt kjør, og vi kommer til å gjenta det årlig fremover planen. Og vi kjører jo da turneringer i ulike brettspill, i Magic og organisert rollespill. Fantastisk! Da det Skalden. Ja. Jeg angriper jo Jarlen, jeg. Du angriper Jarlen? Han jo død snart. Forhåpentligvis. Ok, da vi halvveis i Midgardcon, og jeg må si, jeg ganske positivt overrasket. Det folk med skikkelig god stemning. Folk har fått seg ordentlig vikingklær, dette det nærmeste jeg har nå. Og det en skikkelig ekte gildehall, med live musikk til tider, og atmosfæren utrolig autentisk, for å si sånn. Så her det spilling, veldig mye spilling, mye i Vikings, og andre turneringer, rollespill og andre spill. Det veldig gøy å være her, og litt kaldt, det det jo, men vi har et bål midt i denne gildehallen her, og det varmer godt. Så heldigvis det sol ute også, da. Men akkurat nå så det veldig bra her, så jeg gleder meg til å se resten av kvelden hvordan den kommer til å utvise seg. Publikum klare for kostymekonkurranse? Yay! Hildmann. Yeah. Hus. Først, tusen takk for at du kom. Kjempebra. Det var veldig gøy. Og jeg håper dere hadde vært like gøy som det jeg og kollegaene mine og alle fra spillgruppen har hatt. Vi skal begynne med Vikings. Da hadde vi NM. Det jo stor ære av det. Henning Røsnes ble vinner. Så gratulerer med Norgesmester. Da gratulerer. Ikke ta et spill du ikke har lyst på. Det veldig dumt. Først og fremst får vi takke for et kjempefint arrangement, Fredrik. Og dem som har vært med å arrangere. På vegne av meg og Rikard, som har utviklet Vikingjag, har brukt 4 år på det. Og de siste uka så har vi hatt en kjempeproduksjon med masse testing før denne arrangementet her.
for å gjøre det kjempeklart. Og vi har fått masse gode tilbakemeldinger, og vi takker veldig for det. Wow, ok. Hjemme fra VidiaCon endelig. Og jeg må si at alle klærne mine lukter bål. Rett og slett. Vi var jo inne i en gildehall, og den eneste oppvarmingen var bål, så selvfølgelig lukter alt bål. Men atmosfæren var nydelig. Det var skikkelig gøy å være der til stede, selv om det begynte å svi litt i øynene av og til, fordi det var mye røyk. Men altså, sitte i en gildehall, en sånn ekte, autentisk gildehall mens du spiller vikingspill eller rollespill, veldig bra, veldig bra. Vi spilte også et spill som var kalt Saga. Det var en norsk versjon av et engelsk utgave som het noe annet. Vi husker ikke helt hva det var for noe, men det var en kjempegøy opplevelse. Og vi gjorde absolutt ikke det som han Game Masteren ville vi skulle gjøre, men det var en gøy opplevelse likevel, og jeg tror alle hadde det kjekt. Vi satt i hvert fall og lo om veldig mye, og ja, det var hele opplevelsen min, og synes jeg var kjempegøy. Jeg skulle ønske det var en dag til eller to dager til. Så jeg håper at hvis de gjør det her mer, så blir det flere dager. Men takk til alle som var med for å hjelpe til, for at det er et skikkelig gøy opplegg for meg som gjest. Og jeg hadde i hvert fall veldig kjekt, og jeg synes andre kan sjekke ut. Og ikke glem kostymkonkurransen, den var også veldig moro å se på alle de flotte hjemmelagde kostymerne. Meget bra. Ok, ha det.